Og de nominerte er Among the Sleep. Noe av det vanskeligste å få til i et spill er stemning. Among the Sleep er et spill som oser av stemning. Et skrekkspill hvor intet monster spretter frem fra skyggene, men hvor verden er forvridd og mørk slik den bare er gjennom øynene til en toåring som våkner på natten. Nesten uten dialog og uten tekst føler vi utryggheten mens vi leter etter moren som har forsvunnet. Temaene som dukker opp i spillet er tunge og godt flettet inn i en verden man beveger seg rundt i, og gir god grobunn for diskusjon og samtale. Vanskelighetsgraden er sånn at det også passer for de som ikke er så kjente med spill, kan lett plukke det opp. Owlboy. Få spill har så til de grader tatt til seg kunstdelen av pikselkunst slik Owlboy har. I et tiår satt Simen Steffens Andersen i D-pad og malte frem en gigantisk nydelig verden prikk for prikk, som ble sydd sammen til et forrykende plattformskytespill av Joremi Madsen. Spillet fusjonerer klassiske plattformspillmekanikker med arkaderomskytespill på en måte som føles både hektisk og ekstremt givende. Samtidig kan spillet være svært utfordrende og vil kreve en del trening og tålmodighet for å fullføres. Men de som holder ut får være med på et eventyr uten like og blir fortalt en historie som er både rørende og naivt optimistisk på en gang. Spillet formidler sterke og overbærende følelser bare med å flytte på noen få piksler i figurenes ansikter, og et nydelig lydarbeid underbygger og hever opplevelsen. Den lengste reisen. Den lengste reisen var det første beviset på at store spillopplevelser kunne lages i lille Norge. Her følger vi kunststudenten April Ryan på en reise gjennom en ikke så fjern fremtid, hvor sløret mellom vår verden og fantasiverdenen Arkadia begynner å rakne. Som en skifter er hun i stand til å flytte seg mellom de to verdenene, og gjennom å løse gåter i begge, nøster hun opp en storslått historie og et komplott som holder på å true balansen i begge. Tidens tann har vært tøff med den lengste reisen, hvor spillmekanikkene vil føles antikke for et moderne publikum. Men historien og arven etter denne bautaen i norsk spillhistorie bæres videre i spillene Drømmefall og Dreamfall Chapters. Anarchy Online. Spillet var det første MMO med science fiction-tema, og revolusjonerte MMO-sjangeren med sin avanserte motor og dynamiske quests. På Rubica er magi byttet ut med nanoteknologi. Man kan besøke legendariske rumpa-bar, og de heldige har søte leads som kjæledyr. Anarchy Online satt Norge på det internasjonale spillutviklingskartet og står etter 20 år igjen som et historisk monument i fornorsk spillutvikling, som fortsatt kan spilles på spillplattformen Steam. Arven etter Anarchy Online finner vi i Funcoms rekke av MMO og andre online-spill som inkluderer blant annet Age of Conan, Conan Exiles, The Secret World og det nylig annonserte Dune. My Child Lebensborn. My Child Lebensborn er i bunn og grunn et enkelt simulasjonsspill hvor man som adoptivforelder tar valg for barnet. Mens man ser på den nydelige håndtegnede stilen, sørger man for at barnet får mat, søvn, leker og blir trøstet når verden rundt er grusom mot dem. For barnet man har ansvar for er et Lebensborn, et barn av norsk kvinne og tysk soldat. Disse barna fikk føle bitterheten og hatet fra den norske befolkningen, og for oss spillere er det hjerteskjærende å se hvordan barnet vårt blir behandlet. På ærlig, smertefullt og likevel respektfullt vis tar spillet oss med tilbake til en annen tid. Likevel er tema som mobbing dessverre like aktuelt i dag som da. Dette er skapt for å spille sammen og snakkes om etterpå. Draugen. Dette er dataspillenes motstykke til brudeferden i Hardanger, og samtidig Norges svar på Firewatch.
på jakt etter en forsvunnet søster i Gråvik får spilleren muligheten til å virtuelt utforske den norske landsbygden i 1923. Norsk natur, historie og folklore blir flettet sammen i Draugen. En veldreid spillfortelling som kobler sammen detektivsjangeren med psykologisk thriller i et spennende mysterie skrevet og regissert av Norges ukronede spillautor, Ragnar Tørnqvist. Flåklypa Grand Prix. Flåklypa Grand Prix fra 1975 er en av de mest ikoniske norske barnefilmene som er laget. Og spillet med samme navn tok det norske spillmarkedet med storm. Spillet var en samling minispill som var bundet sammen av historien fra filmen. Dette var det første norske spillet med mainstream-appell som klarte å forene foreldre og barn i en felles interesse for gaming. Spillet ble tilpasset Nintendo DS i 2010, og en nyoppusset versjon av Flåklypa ble utgitt julen 2021 til PC og Nintendo Switch. Nyversjonen har moderne grafikk og mer tidsriktige kontrollere, men tar vekk noen av minispillene fra originalen. Til gjengjeld blåser det opp racing-biten til noe som kan hinte vagt om spill som Mario Kart. Dette er en vakker og mer tidsriktig versjon av spillet, men dessverre er noe av magien etterlatt i år 2000. Mosaik. Lik Krillbytes andre nominerte spill, Among the Sleep, formidler Mosaik først og fremst en stemning. I en grå og monoton verden møter vi en kontorarbeider som lever livet sitt som om han er programmert. Han står opp, pendler til jobb, sitter foran en skjerm helt til arbeidsdagen er ferdig, og gjentar dette neste dag. Til selskap har han naboer som ikke vil se han i øynene, mislykkede forsøk på å få seg en kjæreste, og et repetitivt mobilspill. Han er virkelig et lite tannhjul i et stort maskineri. Likevel, i korte lysglimt bruker Krillbytes Mosaik musikk, perspektiv og farger til å vise hvordan det å bryte en rutine kan endre hele virkelighetsoppfattelsen. Samfunnskritikk vises i temaer som ensomhet og anonymitet i arbeidsliv, og spillets rolige tempo og stemning egner seg godt til felles diskusjon også underveis når man spiller.